Alle bedrifter pålagt å spare til pensjon for sine ansatte. Når du slutter en jobb, kalles det oppsparte beløpet fra den arbeidsplassen for en fripolise. Har du jobbet flere steder, har du sannsynligvis mange fripoliser. Men det trekkes en avgift fra hver polise hvert eneste år. Hvis du ikke gjør noe med det, kaster du altså penger ut av vinduet. Du merker det ikke nå, men når du blir pensjonist, kunne du brukt disse pengene på noe annet. Derfor det både lurt og lønnsomt å samle alle fripolisene på ett sted. Hos DNB Nord har vi dessuten flyttegaranti. Lønner det seg ikke å flytte fripolisene til oss, gjør vi det ikke. Fripoliser, det ikke så gøy, men det veldig, veldig viktig. DNB Nord, bank fra A til Å.